Lulle. Vad fan har jag skrivit på ett barnböcker? Jag ska strax dra till neglesalongen. Men först så kom Camilla och väckte mig, för det grejade att jag vaknade först klockan 9 idag och så sovnade jag igen och så vaknade jag 2:30. Så nu har jag och Camilla beställt från Just Eat och så driver vi själv på 1000 ways to die. Food. Åh namn. Och det där ser helt magiskt ut. Ja, det gjorde det. Det ser ända bättre ut än kaffe. Ja. Det är så koselig att gå i gatan i Oslo när det är jul. Det är sån, det är sån pynt överallt här. Jag syns det är så extremt fint. Gud, oh my, jag blir nästan rörd. I vart fall när jag går med liksom den feta eller fina sången på öret. Känner jag som jag går i en musikvideo för att sätta sån. Åh, fy fan, så kul! De här är mycket kortare än de jag hade sist. Men det är för att nu kommer det att ta en stund för eventuellt möter den igen. Så att när de växer ut nu så blir det inte så jävligt långa som det de var sist. Så nu ska jag få lära Markus på julgarshopping. Vi ska handla lite presents. Vi ska handla till fosterföräldrarna mina och lillebror min på 4. Så det blir lite spännande att se vad jag ändrar upp och köpte han. Vem ska du handla till Markus? Jag ska handla till det blir familjen då. Ja, och mig? Nej. Men vet du varför jag säger det? Kanske för att jag redan har handlat till dig. Inte si sånt för dem jag handlade där. Du har inte handlat. Självklart har jag inte det. Nej, okej, fint. Eller har jag? Åh. Jag kommer inte köpa. Nej, men jag köper aldrig till vänner längre. Nej, jag vet det, men nu har du sagt till mig att jag ska få Pokémon-kort samling av det. Oh, ja, det är sant. Ja. Det är ju sant. Ja. Ja. Och det är liksom något av det bästa jag kan höra. Förtjänar inte det. Men tänk om jag inte finner det då? Nej, men då har du i alla fall sagt gitt mig en förhoppning. Det är en gave det då. Jo då, men det jag vet ju att jag är hos mamma, jag bara finner det. Och jag är så förnöjd. Det måste gå in på Nails by Sid 12 heter hun, tror jeg, på Instagram. Jeg legger det her, og så linker jeg det i infoboksen. Må du gå og abonnere på henne. Abonnere, ja. Følge henne der. Hun synes det gøy å få følgere, så bare gå inn og følge henne, så blir det sånn megaglad. En sånn julegave fra meg, vet du. Ja, hyggelig. Nå skal jeg prøve å finne en eller annen sånn butikk, fordi Markus skal kjøpe gaver til mora si. Og så ser hun den vloggen. Å ja, nei. Vi fant brio. Nå kommer barnet i oss frem. Mitt. Jag tror faktiskt jag köpte gaven till han här i fjor och så koselig. Och så bolibron. Jag kunde liksom köpa något sånt, men jag gick inte drassna mig hela den till bord liksom. Nej, 1000 kronor. Lol. Vad fan har jag skrivit på ett barnböcker? Men vad med det här då, Markus? Mikrofon eller sånt? Det är inte det kul? Det var kul då. Men jag är också bra att synge. Åh nej, jag borde på mig ska vara dritslem och köpa liksom. Men jeg er slem overfor fosterforeldrene mine. Kjøper keyboard eller... Hva da? Skal ikke gjøre det. Nå har jeg fått kjøpt denne her. Får håpe det holder. Den var ganske kul. Svær robot. Stor løkringer. Det hele den posen her er fylt med løkringer. Det er sikkert noen 20 stykker opp her. Hva faen er det jeg har bestilt? Skal du ikke ha 8? Nei, det var chili cheese. Ja. Ja, ja. Men jeg skal sove. Ja, for jeg reagerte på at det var så dyr. Det kostet 130 kroner. Jeg elsker chili cheese. Kanskje det er på tide at dere skal prøve å smake på den? Kan jeg? I en liten bit. Det smaker bra da. Jeg vet ikke om jeg husker ikke hvordan det er. Jeg tror ikke jeg smakte det inn. Kan ikke starte det heller. Du tok jo et kjempeliten bit da. Nei. Det var ikke noe særlig. Så bare legger du den opp igjen. Endelig hjemme. Så nå så tenkte jeg at jeg skulle redigere videoen som jeg filmet på søndag. Så det kommer jo 2 videoer ut i dag da, fordi den lørdagsvloggen la jeg egentlig ut i går. Men så fikk jeg så mye kritikk, for jeg var vist ikke barnevennlig nok. Faen, også jeg hadde en hel rant på... Nei, jeg hadde ikke en rant da, men...
Klør nesa. Men jeg skrev sånn, var vi slite barnvennlig i videoen, så legger den opp på nytt i morgen. Pleier vanligvis å høre på kritikk, men sjelden gjøre noe med det, fordi jeg står sterkt på mitt content, men får så mye kritikk for tiden, så gidder jeg ikke akkurat nå. Kan ikke bare foreldre ha tilsyn over barna sine? Jeg er og kommer alltid til å være et dårlig forbilde, og det er greit for meg, for jeg vil ikke være noen digital barnevakt, men det ansvaret har jeg uansett om jeg vil eller ikke, så skal prøve å skjerpe meg. Det var liksom det jeg skrev på Snapchat, fordi det er det jeg føler. Og så får jeg enkelte kommentarer på sånn her, hvem er det du har blitt? Vi følgte deg fordi du hadde rødt hår og ga faen i alt. Ja, ok. Men hvis du følger meg fordi jeg hadde rødt hår og ikke liker meg lenger fordi jeg ikke har en rød farge på håret mitt, så går det bra at du ikke ser på kanalen min lenger. Fordi hvis det er derfor du følger meg, da gjør det faktisk ikke noe om du slutter å abonnere, liksom, for å si det sånn. Selv om jeg av og til klær meg litt mer jentete enn det jeg har pleid å gjøre, så betyr ikke det at jeg har annerledes personlighet, liksom. Hva er greia med det der? Jeg må bare slutte å ta til meg de kommentarene der, fordi det sårer meg ikke, men det irriterer meg så grenseløst. Bare fordi jeg har lyst på liksom negler, så er det sånn, hva skjedde med deg? Du har lyst på negler og vipper, for faen! Ja, oi, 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 shit, jeg har blitt Britney Spears! Og jeg vet det her at disse som sier det er bare barn, liksom. Åh, yes, men i hvert fall, nå skal jeg redigere vloggen min fra søndag og få publisert den, sånn at det kommer jo egentlig to videoer i dag, da. Og så med pakken gavene. Jeg vil ikke vise dere hva jeg kjøpte til mamma, fordi mamma ser på videoene mine, så ja. Men det er noe kult, da. Noe jeg tror du blir veldig glad for, mamma. Fordi jeg er verdens beste barn, ja. Nå har vi planlagt å dra på Mac-en og se på film i 1,5 timer. Men vi ligger her enda. Camilla driver og sjekker om hun hva slags klump hun har. Du har ikke kreft. Hva skal vi se på HBO, da? Kan jeg velge? Eller skal vi se den tingen du snakket om? Hvorfor er det ikke HBO? Jeg har faktisk ikke tid til det her. Jo, det har du. Du har all verden med tid. Du bare ligger her. Herregud, jeg og Camilla er så verdiløse når vi sitter og tenker på hva faen vi har lyst på å spise. Vi har ikke... Ja, så jeg fant det her. Klokka er liksom 10:01. Skal jeg gidde å bli tilbake? Ja. Sett stekeovnen på 175. Kjøper chips og dipp på Mac-en? Nei, men jeg gidder ikke til Mac-en. Jeg vil ikke bruke hendene. Kommer de neglene? Når jeg kjøpte den, jeg bare tenkte sånn, dette var billig, for det kostet bare sånn 20 kroner eller noe. For det var på tilbud, men det er jo faen ikke mye deg man får da. Når jeg la de på, så hørte det som steiner. Så du skal få lov til å smake på de først. Se om de er gode. Kan jeg spise over sånn? Mm. Skal de ikke være litt myke? Var de ikke gode engang? Og det var skuffende. Jeg forventet at de skulle være myke. Og nå så tenkte jeg at jeg skulle prøve å sovne til julesvingen. Jeg har sykt sår hodebunn for tiden, og jeg skjønner ikke hva det kommer av. Er det fordi jeg bruker lue? For den er jo ikke stram, liksom. I morgen har jeg faktisk ingen planer, og det er sykt digg. Så jeg lurer på om jeg skal bruke den dagen til å vaske klær og rydde og sånn, siden jeg drar på fredag til Gol. Og jeg kjenner det blir så sykt digg. Skal vi ta oss en dagens spørsmål før vi legger oss, da? Dagens spørsmål er fra Marie Kvarme. Du har jo snakket om å flytte med Ola og så videre. Hvorfor vil du det, og hva tenker Camilla om det? Det her er noe som har vært planen i noen måneder. Og jeg har jo selvfølgelig tilbudt Camilla om å være med om hun ønsker det. Hun har faktisk lyst til å flytte litt tidligere, men for seg selv. Sånn at det er ikke noe... Det er ikke noe... Vi er ikke uvenner eller noe. Det er bare at jeg og Ole, vi har snakket ganske lenge om at fy faen, det hadde vært så kult om vi hadde bodd i kollektiv og laget et YouTube-kollektiv og sånn. Og siden Camilla også har drevet med YouTube og prøver å få det til å fungere sånn, så har jeg jo spurt Camilla. Camilla var jo en av de første jeg pratet med om. Hun ville være med i kollektiv. Helvete jævla håret. Og hun har på en måte, hun har sagt lenge at hun ville tenke litt på det, men så har hun jo kjæreste, sånn at, så det er liksom bare blitt sånn, fordi hun har ikke lyst til å bo i kollektiv. Yes! Men vi snakkes igjen i morgen. Jeg er dritsliten. Love you guys. Natta.